Mens Bergdølmo har tillit, sitter Zlatan Ibrahimovic på benken. Men svensken har framtidsplanene klare. Zlatan? Skal du bli Ajax, spør du meg? Skal du stanna i Ajax? Nej, jag ska inte göra som bara. Jag vet att de vill köpa mig. Et vidunderbarn fra Sverige og en norsk Wonderboy. Før uvenner, men i går begravde de stridsøksen. Han tittar på mig och tittar på han och vi blinkar till varandra. Han frågar mig hur är det? Ja, det är bra, allt lugnt, så det var inget med det. Han kom bort til meg i pausen og tok meg i hånden og viste seg å være en kjempegutt. Så jeg bare gratulerer han med målet. Og her er mannen som brakte de to unge superstjernene sammen. Han spør meg om hvordan er Jon egentlig? Han virker som han er en hyggelig kar. Ja, altså, like hyggelig som deg, sier jeg. Men aviserne skriver ikke så mye bra, sier han. Nei, men det er bare aviser. Så de tok hverandre i hendene i dag, og de følger med hverandre. To gutter på samme alder som gjør det bra i hver sin klubb.